passe deg. Ja, men han holder på å skyte, skjønner du. Passe deg, Line. Han er litt opptatt. Erik! Erik, vi er klare. Og så er vi nå sammen. Kommer onkel Glenn, Erik. Erik! Nå kommer onkel Glenn. Da må du vente. Da må du ta fila bort. Det er viktige pappa, saker, ikke sant? Hæ? Hvor er pappa? Jeg tror han har gått ut. Ja, bra, Erik. Sånn, han er på andre siden. Hvis du går rundt nå, så slipper du å forstyrre Erik og... Jeg kjørte en bom. Det er en treff. Det er bra. Jeg er god. Nå skal jeg prøve min pil. Ja. Har du blitt god nå, Erik? Ja. Dødsko. Dødsko, ja. Så bra. Vi er dødsko, dødsko. Ta det hele fingeren. Hva da? Synes du det er bra test? Hva da? Hva da? Jeg er dødsko, dødsko. Alle vil ha fingeren i meg. Å ja. Nå grør den. Det står rime så fast. Flinkt der, er det ikke? Dette har du skjønt nå. Hvem der? Ivar. Der er vi. Der er vi. Nå kommer Erik ved siden av deg, Glenn. Ja, det går bra. Nå er det en pil igjen. Ja, så liker han. Ja, han er fin. Det skulle vi skryte over der, Glenn. Var det ikke det vi ikke skulle gjøre? Ja, men jeg er noe lavere ned enn jeg bare sa. Kan jeg skyte maure på bakken? Nei, ikke gjør det, Erik. Vil du også skyte på den nederste blinken? På den du skyter på? Mhm. Har du en bøsse vekk hjemme her da? Det var en praktfull lag om mamma skyte på da. Det har vært der før. Det er mye fint det her. Rett over. Skyte med pil og bue med mamma. Se! Du kan. Du må være litt rundt tommelfingeren. Vær rundt, ikke bare over. Ahahaha! Så den! Dead center. Den sempa. Det er fart for seg enda. Katrine, ja, det var kult. Erik, skal jeg ta med kvekkløsbakken din nede i hytta? Ta med ned og se. Nå har jeg skutt meg inn. Nei. Er det jo? Bra, skutt Erik. Bra. Jeg har tatt to skudd. Kjempebra. Skal vi se hvordan det gikk her nede. Let's see how it went. Nå ser jeg at det her gikk jo... Jeg vet ikke hvor langt det er. Ja. Vi ser. Nice. Nice. Cool. Så sto jeg. Over, ja, rett foran hytta.